Sverige! Yes! Okay.
Du er ganske høyt på deg selv, Erik. Ja, syns du? Kom igjen, da. William, du har ikke vunnet enda, du vet det. Du er ikke årets kommenter enda. Har du vunnet nå? Ikke ta seieren på forhånd, Vilja. Plutselig så smeller det. Det var det jeg sa. Akkurat som Måns, du, Eirik. Må Eirik akkurat som Måns. Vi har en ny utfordrer! Ta opp hånda di, ta opp hånda di. Ta opp hånda di, og så tar du den på mobilen, og så filmer du. Ja. Og så holder du han. Så slipper han bare, og da klager jeg på deg, og da må jeg til psykologen og få psykiske ventilasjonsproblemer. William! Merry Christmas! Nei, men noen polske her! Da forstår vi! Moi! William, moi! William! William, moi! Nei! Moi, det er kommet igjen på fem! Hallo, han forstår, William forstår med kursdemokraten sin en takk. Han må gi dem vane bare. Jeg filmer ikke. Det er min tur. Du filmer. Nei, jeg filmer. Du filmer. Åja, ok, William, du filmer.